Det står i programmet at jeg skal holde litt informasjon om skolens historie. Ja, jeg synes jo det er litt sånn pretensiøst ut, men siden jeg er norsklærer så står det jo ofte i oppgaven at du kan selv velge sjanger. Så jeg tror jeg skal velge en annen sjanger. Jeg har tenkt å foreta det som i norsk sammenheng heter en spasering med avstikkere, så det kommer til å bli litt sånn historie og litt anekdoter og ja. Så det blir ikke så veldig. Jeg kunne godt hatt en forelesning og sånt, men ja. En av de siste dagene før, eller i det forrige skoleåret, så traff jeg en gammel bekjent av meg, en pen bergenser, som gikk på katten i 50 år, hun tok aksjon da, hun har tok latin med gresk, og han spurte meg om hvordan står det til med latin på skolen nå? Det er nytt, sier han. Jo, det går veldig bra. Det står rift en del fag. Det var godt å høre, men gresk, da, har dere det også? Jo, det er obligatorisk skriftefag alle fra første klasse. Ja, jeg sa ikke det, jeg er jo en halvstørste. Men det er jo typisk at det er en del eldre gensere som godt kunne tenke seg at vi fremdeles holdt på med latinlinjen i gresk. Og det var jo faktisk en option, som det heter, til langt ut på 50- og kanskje på 60-tallet også. Jeg går ut ifra at mange av dere som har vært på skolen en stund, og dere som skal begynne nå, har litt sånn ærefrykt for det dere skal i gang med. Denne skolen her er altså 863 år. 863. Altså, det var såkalt konkurrenter med Skam 2 år. Og nå er det greit som mange her kommer fra. De er 6 år igjen. Og sånn. En rektor som var her på 1760-tallet, han fikk en gang besøk av en amerikaner. Og så sier han rektoren, han var litt sånn pompøs og glimt i øyet, så forteller han om skolens historie, om borgerkrigstiden og svartedøden og la ut av den hele greien. Og han har amerikaner blitt mer og mer imponert, så sier han, du sier meg rektor, hvor gammel er jeg egentlig her i skolen? Og oh, it's 350 BC, så. Mener du at denne skolen her er fra 350 før Kristus? No, no, not before Christ, before Columbus. Det er jo kanskje en riktig måte å snakke til en amerikaner. Jeg er jo også litt historielærer, så vi må ha noen årstall som jeg skal kommentere litt i dag. Altså, skolen ble stiftet i 1153. Jeg vet ikke så mye om det. Naturlig nok, det er jo som sagt 863 år siden skolen har hatt en veldig mannslungen historie etter det. Det har vært mange branner og så videre, så av naturlige årsaker så finnes det ikke noe særlig kildebelegg for det. Men Trondheim katedralskole, de har kildebelegg for at Håkon Håkonsson, han døde i 1263, han gikk på Trondheim katedralskole. Så det vet vi. Og vi vet også at grunnen til at 1153 er et årstall, det er fordi at pave Harald den gangen, han startet et erkebiskopsete i Nidaros i 1153, og en av betingelsene for det var at de skulle ha en såkalt kateder, altså en presteskole, i forbindelse med det. Så det må ha vært en skole i tilknytning til erkebiskopsete. Et annet årstall som også lærte det med seg, det er 1455. Nå skal ikke dette være som kvist, men i 1455 så kom den første trykte boken av guttene. 1455. Det betyr at skolen her eksisterte i hvert fall 300 år før det forelå en bok, og den var det de selvfølgelig heller ikke. Så en eller annen gang omkring 1500 så hadde jeg kanskje fått bøk. Nå sa Lise her at et eksperiment med ikke å ha med lærebøker på Nordahl Grieg. Nå kan jeg vise, vi drev med det for 850 år siden. Men
så fant jeg ut at når vi først begynte å dukke opp noen der, så ligger jeg på å bruke dem. Et treårsdag kan være 1537. Da ble reformasjonen innført i Norge. Og det er litt viktig, fordi at da skjedde det mye i forbindelse med skolen. Hele skolens aktivitet hadde vært ute på det som heter Holmen, altså Bergenhus. Men Bergenhus ble etter hvert utviklet til å bli en befestning, altså for forsvarbyen, for festingsanlegg og alt det der ble værende der ute. Og sånne ting som kirken, skolen, ble flyttet inn i Vågsbygd. Så 1537 var reformasjonen. Så har vi 18. Norges første universitet. Det betyr at alle folk som skulle ha andreseksamen og den type ting, de måtte til København før 1800. Det reiste til Kristian. 1850 skjedde det vel kanskje ikke noe spesielt, men 1850 er litt viktig, for da bikket prosentdelen over 50% av nordmenn som var i stand til å lese og skrive. Før 1850 var flertall av nordmenn anført. Og det har jo litt å si for skolen og hva vi skal holde på med i skolen. 1882. I 1882 fikk den første kvinne anledning til å ta aksje. Det er ikke mer, det er mye mer, det er 136 år siden. 136 år siden så har kvinner fått anledning til å ta det som heter, eller heter, seminarium, som er altså avgangssesongen i dag i Gjerdemannskap. Det betyr at før 1700-1800-tallet så var utdannet, det var en guttetid. 1977, det kan være mange andre årstaller, men det er også et viktig årsak, for det i 1977 ble videregående skole innført. Da var ikke katten lenger et gymnas, da var vi en videregående skole. I hele denne historien så har det vært masse jubileer. Jeg går ut fra det ikke, at i 1253 er det sikkert ikke feil et 100-års jubileer for skole, men de hadde grunn til det, hadde de kunnet gjort det. Så vi har nok å ta hvis vi skulle være interessert til å ha jubileer. Jeg minner meg litt om han som sluttet å drikke, han bare drakk når det var spesielle anledninger. Men akkurat i dag, sier han når han måtte drinke med noen, så er det bare akkurat 3 uker siden han kjøpte nytt kjøleskap. Så i 1953, da er det første store jubileet, det var 800-årsjubileet for skolen. Og det var store ting, det var kongen, den gangen var det Håkon den 7. Og det var fakkeltog i Bergen, store festiviteter. Jeg er ikke så gammel. Men i 1978 så hadde vi 850-årsjubileet. Og det er ikke så mange her som var med på det, men sitter Christer og nikker, og det var hun med på. Og jeg var med på det, du har svære ting ute i Håkonsalen og fester i flere dager. Det var et veldig flott jubileum. Og i 2003 så hadde vi da 850-årsjubileum for skolen. Det var også en svær sak med Håkonsalen og det hele. Så i 2028, da ble det 875. Det er det. Det spørs jo, men hvis det er interessert å markere historien og jubileer og sånn, så er det nok å ta. I 1984 for eksempel, så var det 300 år siden. Og da hadde vi svær sak her, var kong Olav til stede. Og så siden han var konge, så entourageen hans, som det heter, alle disse her rykbyene, som vi kan kalle dem for, de lukket opp, de var interessert til å være der, så kongen var, det var en stor sak der kongen var til stede. De hadde et lite problem før han kom, fordi at
rektor den gangen var litt bekymret for om mannen var 84, det betyr at han var over 80 år gammel, og man ville klare å gå opp trappen innenfor kommunalskapsgatet opp den trappen. De kunne ikke sendt en konge gjennom den parkeringsplassen. Han måtte liksom komme opp og gå opp den trappen. Så det er slottet er godkjøret et problem. Da kom gudstjenene fra slottet, og så kom de og så åpnet de døren, og så vi den trappen, og så sier han fra slottet: "Dette er ikke et problem for hans majestet." I 1987, det er rett og trolig, da feiret de 350-årsjubileum for innførende reformasjonen. Tenk på det. Det var en svær sak med, det ble så populært i Råda å lage sånn spel, men det var et svært spel med informasjonsinnføring i Norge, et sånt skuespill til i domkirken, og det var svære saker det også. I 1990, det er litt mer alvorlig, da var det markering av 50-årsdagen for andvernskrig. Og dere som har gått i nybygget, de vet jo at det er to eldstavler der, en med berømte elever, og den andre er jo fallende under krig. Så det var markering oppe på den tavlen. Så hadde de funnet ut det. Kanskje man skulle få en eller annen kjendis til å holde en tale i den forbindelsen. Så viser det seg at broren til Ingrid Espen står på den tavlen. Så de spurte Ingrid Espen om hun kunne holde tale i forbindelse med markeringen av Andersen. Og det sa hun ja til. Og det var svær sak med fjernsyn og presse og blitzing og alt sånt. Og hun skulle tale, så tok hun frem sitt manuskript, og så sa hun: "Vi er..." Og så klarte hun å synge. Så strand på tårene, og en gren, og jeg tenkte det allerede den gangen, det er den sterkeste talen jeg noen gang har hørt, det var to ord. Men hun minnte sin bror så sterkt at 50 år etterpå så sto hun en gren. Det var utrolig sterkt. Det er en historie fra USAs 1800-tall, slutten av 1800-tallet, eller midten av 1800-tallet, der den store høvdingen i Washington, presidenten i USA, sender brev til den store høvdingen i indianersamfunn. Og så sier han det: "Kom med et godt tilbud til dere. Dere kan plukke ut, du store høvding kan plukke ut 10 beste folkene dine, sende dem til Washington, så skal vi utdanne dem, gi dem utdannelse, og de skal få en gratis utdannelse." Og han, indianerhøvdingen, han svarte på dette brevet, han takket nei. Og så sier han det: "Vi har dårlig erfaring. Vi var borte der for noen år siden, og da sendte vi 10 av våre beste indianer til Washington for å få den utdannelsen, og de kom tilbake, de kunne ingenting. De kunne ikke jakte, de kunne ikke drepe dyr, de kunne ikke flå der, og de kunne ikke slakte der, de kunne ikke gjøre opp ild i skogen, de kunne ikke fiske, altså, og i tillegg så snakket de veldig fint." Men han skulle ikke... Veldig negativt, så jeg kan jo returnere tilbudet til deg. Du, store høvding i Washington, du kan sende 10 av dine beste menn til oss, så skal vi lære deg å jakte og jobbe inn i skogen og sette opp et telt og sånt. Og denne historien har jo litt med hvorfor har vi skole? Hva er det vi skal utdanne folk til? I dag har vi begynt å bli folk som litt sånn pragmatisk. Kanskje vi skal innføre bilkjøring, eller det å lære å kjøre bil i skolen.
mange som er overvektige. Kanskje vi burde begynne med ernæringslære i skolen, treningslære. Mange ungdommer har ikke kontroll på økonomien sin. Kanskje vi skal innføre det, i stedet for det samme for meg. Så hvorfor har vi skole? Hva er vitsen? Og jeg har en indianer, og det er selvfølgelig rett. Altså, de der folkene, de var totalt ubrukelige i det samfunnet som de er. Så hvis vi spør, hva har vært vitsen med Bergen katolikkskole? Vitsen med Bergen katolikkskole har da vært å utdanne prester. Gutter. I mange, mange, mange år. Helt frem til 1800. Og du kan godt si det sånn at katolikkskolen har vært en slags bedriftsskole for å utdanne disse prester. De hadde latin, de hadde veldig mye latin. De hadde bibelhistorie, og de hadde sang. De begynte på skolen sånn som 7-åringer, og de sluttet som 20-åringer. Og behovet for prester ble jo økende i forbindelse med kristendommens mer omfattende grep på folks tankeliv. Så skolen etter hvert ble da en latinskole, en lærde skole, som det heter. Og det er jo godt eksemplifisert i boken til Kjelland som heter Gift, med lille Marius som bygger latinen til. Ut på 1850, i 1884 så døde det en mann som mange har hørt om, nemlig Hans Tank. Han hadde fått penger, og selv om han døde i 1884, så hadde han en formue som skulle brukes til å opprette en ny skole. Det er ikke særlig rockete navn, det er denne skolen. Vet du hva denne skolen heter? Hans Tank og Hustrus skole. Og hvis dere går gjennom på Måsøsgaten mot motorget på høyre siden, altså på østsiden, ser jeg da at det står av Hans Tank og Hustrus skole. Det er ganske sterkt. Han mente at den lærde skolen med all denne latinen og alt dette, det var jo en meningsløst i vår tid som begynte å bli mer moderne. Så han foreslår de skulle ha en mer fornuftig fag, ikke disse latin og greske disse fag. Så Hans Tank er en viktig person, og det er jo litt flott at vi ivaretar hans historie ved at deler av skolens aktiviteter er knyttet til den skolen. Så katten har alltid vært en skole der latin har stått sterkt, antikken har stått sterkt, og gresk. Og det var det dannelsesidealet den gangen, at det dreide seg om å ha greie på latin og antikkens kultur og gresk. Hvis du sammenligner med i dag, så er jo parametret for en god skole er folk på matematikk. Og så du ser på dette her skriftet, en gang så skulle man kunne latin og ha greie på antikken, i dag så skal man ha greie på matematikk. Disse elevene som gikk på katedralskolen i alle disse 100 årene, de hadde en ganske tøff hverdag. De begynte klokken 17:30, så måtte de stille i kirken og være med på noen messer og sånn. Og så drev de resten av skoledagen til delvis å være på skolen og ha undervisning, og så måtte de tilbake til kirken for å gjøre tjeneste der, og så holdt de på helt til klokken var 17:00. Hvordan klarte de seg med penger, skolen? Hva slags inntekter hadde de? Før reformasjonen, altså under katolisismen, og den varte jo altså helt til 1537, så var jo kirken var jo relativt rik. De hadde store testamentariske gaver for folk som ville bli velvillig behandlet når de kom til himmelen. Og hvis de hadde gitt vekk mye av sin formue til kirken, så var jo det en sånn kunne kjøpe seg forbi køen, hva man skal kalle det for. Men etter hvert så ble det også slik at masse gårder og eiendom rundt omkring i Bergen måtte betale skatter og avgifter til Bergen katolikkskole. På 90-tallet, rett opp på 90-tallet, Svein Solheimsnes, han fortalte en gang at
Han hadde fått en forespørsel fra eiendomsavdelingen Sparebank. De skulle selge en eiendom, formidle salg av en eiendom fra 1700-tallet. Men så var det noe merkelig her. Det var et hefte på den eiendommen. Hefte er altså sånn betingelse og sånn. Og det heftet bestod i at denne eiendommen hadde plikt til å levere så og så mye kilo smør, så og så mange egg, og så mye liter melk til skolen hvert år. Så spør de rektor, har dere noe imot at vi sløyfer dette heftet? Og det hadde han ikke, så det ble slettet. Men tenk på det, at sånn har det vært for veldig mange eiendommer rundt omkring Bergen. De måtte altså levere sånne ting som smør og mel og melk og egg og sånt til skolen. Tenk om det hadde vært sånn. Kunne vi ha satt en egen avdelingsleder som satt der og tok inn alle disse her smørpakken og fordelt dem til rektoren. Men etter hvert så gjorde vi det litt mer praktisk slik at i stedet for å betale smør eller naturalier så kunne de betale skatt. Men det ble jo også slik at i stedet for å betale hvert år så fikk de tilbud om å betale en sum som var 10 års betaling, og så var de da ferdig. Men den ordningen ble ikke opphøvet før i 1950. Inntekter fikk også elevene av skolen fra at elevene sang i begravelse. Altså de hadde mye sangundervisning når de gikk, og den kunne de da også anvende ved at de sang i begravelse til folk, og da tjente de penger. For å få aksjum, og i gamle dager så var aksjum den første eksamen på universitet, i dag er det den siste eksamen på skolen. Og det var derfor at folk, jeg også lurte på det da jeg var student. Jeg var en sånn svart student, den fikk jeg når jeg var ferdig med aksjum. Men det er jo det som er grunnen til at vi kaller studenter når vi er ferdig med aksjum. Men i gamle dager var det altså første eksamen på universitetet. Men de måtte altså til København for å ta den endelige eksamen. Så står det i litteraturhistorien og andre historiebøker. Det var ikke alltid at de fant seg vel til rette i København. Det er jo en sannhet på veldig store modifikasjoner. De fant seg veldig godt til rette i København. De fant seg ikke så godt til rette på lesesaler og bibliotek. Men de fant seg veldig til rette på bevertningssteder og den type ting, så der stod de og koset seg. Og så når de fikk da vittemålet sitt, så stod de da, ja, ikke alle, men det var mange som stod, så stod det immaturus, stryk. Men så stod de ned til dette vittemålet, dog ikke uskikket til at være prest i det nordlige Norge. Det kunne jo gått sånn, disse her, jeg synes aktuelt i dag med disse som har lyst til å bli lærere og ikke kommer inn på lærerhøyskole, for de har ikke friering i matematikk. La dem komme inn, og så kan når de får vitnemålet sitt, så kan de sånn, ha bare kompetanse til å undervise i det nordlige Norge. I Danmark hadde de det samme problemet, da hadde de rett nok ikke noe nord-Danmark som er problematisk, men de hadde grønn. Og danskene har alle år hatt problemer med å skaffe prester til grønn. Og da kom de på en lur idé at de skulle tilby begavet ungdom fra den fattige klasse, til at de kunne få gratis undervisning i teologi, sånn at de kunne utdanne seg til prest, men de måtte altså da forplikte seg til å reise til grønn for å bli prest. Og den delen av det var ikke så populær da. Så en sa altså, det var syndenes forlatelse, kjødets fornektelse og den evige is. Men det er en historie om en sånn fyr som var med på det der, og han hadde det som for noen år siden ble kalt ganske kreativ kompetanse og handlingskompetanse.
Han har funnet ut at hvis jeg skal reise til Grønland, så må jeg ha et vitnemål om at jeg har bestått. Så han tenkte at jeg sier ingenting på eksamen. Ingenting. Og det gjorde han ikke heller. Satt ingenting. Og så lurte de han opp på slutten. De spurte han nemlig. Levde Martin Luther før eller etter reformasjonen? Og så plompet han litt. Uansett hva han svarte, så begynte han å svare rett. Og da fikk han plutselig kompetanse til å bli prest i Rønne. Hadde stått der sammen. Det har sikkert lagt merke til at ja, hvor er vi nå her? Altså, ved siden av skolen, den barnehagen ser der, den er jo egentlig noe som heter Seminarium Fredericia. Og det var en del av skolen, altså, det er jo klart at dette problemet med å bare ha en sånn lært latinskole og alt det der i alle områder, det gikk jo bra en stund, men etter hvert så meldte jo tidens krav seg, altså, de måtte jo ha litt mer fornuftige folk. Det som hans tanke gjorde var jo selvfølgelig en viktig del av dette her. Men etter hvert så begynner også den tanken å melde seg på skole. Og så Seminarium Fredericium, dette bygget her, det ble jo laget som en slags parallell til katedralskolen. For der skulle de ha litt mer praktiske fag. Og de hadde det var en slags høyere allmennskole i samarbeid med der på katedralskolen. Og det henger jo litt sammen med at utover på 1700-tallet, som vi også kaller for opplysningstiden, så var jo etter hvert en del folk som var i stand til å lese og opplyse generelt. Denne bygningen som de nå holder på å renovere, altså hovedbygningen på skolen, den ble etablert og bygget ferdig i 1840. Så han er altså da 176, det som vi kaller for K-bygget, altså klasseromsfløyen, det ble ferdig i 1957. Gymanlegget ble ferdig i 1969. Og nybygget, som vi kaller det for, ble ferdig i 1992. Det betyr rett og at neste år, så er det 25 år siden det. Etter hvert så kom jo skolen mer og mer inn under en offentlig finansiering, og Stortinget da vedtok på slutten av 1800-tallet at kommunene skulle holde katedralskolen i gang, og i 1972 så overtar Hordaland fylkeskommune ansvar. Æresdagen som vi har inneholder en rekke navn som er kjent fra norsk kulturliv, politisk liv og skoleliv. Det er ingen damer. Og det sier vi litt også om skolens historie, at skolens historie har vært en gutteskole langt på vei, og de som har utmerket seg har jo ofte vært gutter. Det er en litt sånn pinlig anekdote om det, det er fordi at da nybygget ble laget for kanskje 24 år siden, så ga arkitekten for det bygget, han ga gave til skolen, og det var en sånn marmortavle, der det står Amøre Hansens rom. Og det ble hengt opp på utenfor ene biologisal. Og tanken hans var det at han skulle gi den marmortavlen der, og så skulle da skolen lage tilsvarende marmortavler for de andre laboratoriene i Levi. Men dere som har kjennskapet vet jo at det er bare den. Selv 24 år etter bygget laget, så er det bare den tavlen som står. Grunnen til det er jo at damene på skolen, de begynte å si det at hvis vi skal ha sånne æresrom, eller oppkalt etter kjente personligheter på skolen, så hva slags signal gir vi til elevene hvis det er bare gutter som er barn med? Og det
syntes jo folk ble litt pinlige, og så begynte jeg å lete etter et dame som kunne stoppe den listen, men jeg fant det. Og resultatet ser vi i dag, det bare den ene biologistaden som har fått en sånn marmortavle, og det var Hansens rom, ingen av de andre. Den mest berømte bergenseren har ikke gått på. Nå kan jo jeg ha litt sånn myldre, men jeg tror ikke jeg gjør det, men hvem er den mest berømte bergenseren? Det Edvard Grieg. Han gikk ikke der, han gikk på Tons. Og hvis dere går bortover i Kongerskapsgaten, på østsiden, det altså på den høyre siden når dere går mot toget, du ser da, den gamle hovedinngangen som er sperret igjen nå, i dag går ikke an å gå inn der, nå må gå inn den portalen. Men den gamle hovedinngangen, den er altså sperret igjen, men der henger en plakett i forbindelse med at Edvard Grieg gikk på den skolen. Og den plaketten er ganske sterk, jeg har alltid likt den. Det står at Edvard Grieg fant skolen mot bydelen. Han hatet det. Så hvis du ser, hvis du går på den herrestaden vår, og alle flotte navn og sånne ting, og så går du bort der med den mest forfremte bergenseren, han er tomst, og han er på en inngang som er myret igjen, og du må gå på andre fortøy for å se at det er mange, og der står det at Edvard Grieg ikke er, han synes skole var mot byen. Katedralskolen har jo vært selvfølgelig tilpasset seg til samfunnets utvikling. En ny tid har krevet sitt, og latinskolen er jo en forgangen tid. I 1977 så ble altså videregående skole innført. Og i overgangen mellom videregående skole og gymnasiet, eller omvendt fra gymnasiet til videregående skole, så var det en periode på ganske mange år der de hadde noe sett reformgymnasiet. Så katten var gymnasiet, så ble det reformgymnasiet, og så ble det videregående skole. Og de som, jeg var ikke med på det, det var ikke jeg begynte her, men de som var på reformgymnasiet, de forteller at da hadde de uendelig med ressurser. De fikk så mye støtte for å gjøre ditten og datten med fag og spennende fag og lære en rest på kurs og så videre. Han rektoren, han er Columbus. Han var rektor i mange av de årene der. Han, da skulle lærerne ut og reise på noen kurs og det. For dette gjaldt jo ofte disse katedralskolene som var reformgymnasiet. Han forlangte at når lærerne fra Bergen og Dalskolen, for eksempel skulle til Kristiansand, så fikk de ikke ta samme fly. De måtte spre seg på tre forskjellige fly. For han tenkte som så, hvis det verste skjer at dette flyet styrte, så har ikke de personal. Uten at jeg vet alt for mye om, så tror jeg at det der gjelder kongefamilien nå. Jeg tror ikke kongen og Håkon Magnus har lov å reise med samme fly. Jeg vet ikke, men jeg tror det. Og så tror de vi fordeler det. På 1970-tallet så kom det også en utvikling som også har vært viktig for skolen, nemlig at på 70-tallet så kom det den første gruppen av flyktninger. De kom fra Vietnam. Så fra 70-årene utover på 80-tallet, før disse nye gruppene kom, så var det veldig masse vietnamesere som dominerte disse gruppene og klassene på skolen. Og i begynnelsen så var de veldig ressurssterke, veldig flinke og pliktoppfyllende elever. Etter hvert så ble det jo litt forskjellig, sånn som vi også har sett med andre innvandrere. Så det er blitt et viktig satsingsområde for skolen, minoritetsspråklige elever. Og det er mange lærere på skolen som har gjort en kjempejobb med det. Jeg kan jo nevne at en av våre kollegaer som har gått av, fikk til en kongens fortjeneste for sitt arbeid med de fremspråklige elevene, og hun heter Inge Marie Steng, som mange av kjenner.
Og det sier jo litt grann om den betydningen som, som vår skole har bidratt med i den sammen. Rektor nevnte Katle. Både titt og ofte. Det synes det var et veldig godt signal, rektor, at, at du er villig til å, å se på de fantastiske muligheter det der er. Og Katle er jo fra 1953, og hvis dere husker disse årstallene, så er det altså 800-årsjubileet for skolen. Og da fant en del elever ut, tidligere elever, at den beste gave man kan gi til, til de nye elevene, det er å bygge den ut. Et fantastisk dugnadsarbeid. Og, og det må jo også kunne sies her at han som du nevnte, Ole Dudvin, han fikk også kongsfortjenesten av det for den jobben. Og det er mange som tror at skolen er Katli, men det er ikke sant. Katli er en egen stiftelse, og det er elevene til enhver tid som eier skolen. Men elevene til enhver tid har jo ikke penger sånn sett, så det er jo skolen som er driftet på en måte. Og det er jo store utfordringer som mange har kjennet til for hva som skal skje med denne skolen. Jeg vil også nevne Hugin. Hugin elevsamfunnet har vært også veldig viktig i Kattens sosiale liv. Det har vært litt sånn opp og ned i de tjene årene, men stort sett så har det vært god aktivitet i Hugin. En av de mest berømte Hugin-nittene, det har også skrevet en bok om han. Den heter Nordland Gregor Hugin. Han har innledning en gang på et Hugin-møte om læreren hadde skjedd. Og dere som husker sånne gymnasiesamfunn og studentesamfunn, så skulle denne diskusjonen ende opp med resolusjon, de skulle vedta. Og det vedtaket, det er blitt sånn at lærerne har ikke skjedd om formiddagen, men de har kanskje skjedd om ettermiddagen. Det, jeg vet at konsekvensene har vært mye voksneopplæring, men at en av forutsetningene for nybygget, som er 25 år neste år, det er at boksamlingen som skolen hadde, at den skulle få et mer sikkert stedet være, den har jo vært i pappesker og mange steder i kjeller og sånne ting, og vært på universitet og sånt, men den fikk altså sitt eget rom da nybyggingen ble laget. Og etter hvert så er det også blitt noe som er blitt en viktig del av skolen. Jan Støren har gjort en fantastisk skole, nå har jo Øystein overtatt mye av den der, og det er gode muligheter for å studere skolens historie og få innføring i det med teksteksempler for hva som har vært i dette biblioteket. Det setter vi stor pris på, det bør alle lærerne benytte seg av. Det er ganske stor mulighet. Jeg husker det, når jeg begynte på skolen, så traff jeg masse av disse pensjonistene som dukket opp på juleavslutninger og sommeravslutninger. Og han ene av dem viser seg at noen av disse bøkene her, de ble jo stjålet da. Og blant annet første utgave til Newton, Principia. Og han lektoren der, han reiser seg opp på hver eneste avslutning, og så holdt han flammende innlegg for at hvor viktig det var at vi måtte gjøre alt vi kunne for å få denne Principia-boken til Newton tilbake inn til skolen. Han som tok initiativet til at skolen skulle ha en boksamling, det er en fyr som heter Boart. Han er litt kjent i Bergens kulturliv fordi at han tok initiativ til harmonien, altså. Og boksamlingen på Katedralskolen var rektor her. Det finnes en statue av altså, ham, ganske spooky, litt som dere har sett. Han står utenfor kontoret der, for Garjeliv og i hovedbygningen. Og det er dødsmaskene. Altså, i gamle år så var det populært å ta dødsmasker av folk når de var døde, og så få et, Det er ikke sånn som man holder på med nå lenger, men den statuen er god, for det var til dødsmasker.
jeg tror ikke det at man skulle gjøre det med rektoren på katedralskolen. Ja, jeg tror jeg skal begynne av etter hvert, du kan ikke gjøre det på men sønnen min, han, når han gikk på barneskole, så ja, det var sånn, ikke? Da fikk han det i alle fall oppdraget å holde 17-mai-tallet, da gikk 7. klasse på barneskole. Så traff vi, og min mann, så traff vi en venn av meg som forfatter, og så spurte de han, hadde noen gode tips for han skulle slutte av 12. Og så sier han, er du stolt over å gå på denne skolen? Ja, sa sønnen. Ja, da skal du si det. Og det tror jeg skal slutte med. Så da mener du, det er godt å kunne si at jeg er stolt over å være lektor på Bergen til oss. Sånn skal du være. Jeg tenkte, søren at det bare ga han en halv time.